President, jeg har hatt glede av å være saksordfører i denne saken, og vil takke komiteen for et konstruktivt samspill og for at framdriften har vært god. Det har vært handsamet flere saker i Stortinget siste året om kraftkrise og forsyningssikkerhet. Styrking av kraftforsyning til Bergensregionen har også vært tema tidligere. Denne saken for Fremskrittspartiet, der de ber om at spenningsoppgradering og økt kraftproduksjon blir sett opp mot nye kraftlinjer, ble reist før det var tatt endelig stilling til Sima–Samnanger av regjeringen 1. mars 2011. Da var saken endelig avgjort, og det ble bestemt at det skulle bygges ny kraftlinje i luftspenn. Selv om saken om Sima–Samnanger formelt sett er avgjort, er denne saken en viktig prinsippsak både når det gjelder prosedyre ved konsesjonshandsaming, og ved at en her har fått uavhengige vurderinger av grunnlaget for konsesjonssøknaden. Komiteen har i brev til departementet etterlyst flere rapporter og dokumenter om forsyningssituasjonen i Bergensregionen, blant annet som Troll Power har utført for Statoil. Dessverre mangler det flere rapporter og vedlegg i det som kom fra departementet. Flertallet i komiteen foreslår at saken blir lagt til protokollen, medan mindretallet vil avvise forslaget. Vi har bak oss flere år med sterk og intens debatt om kraftlinjer. I Hardanger har det vært sterk motstand mot planene om å bygge ny 420 kV kraftlinje mellom Sima og Samnanger, helt fra planene ble lansert i 2005, og det toppet seg da klager på konsesjonen ble avvist 2. juli 2010. Sima–Samnanger er unik på mange måter. Alle kommunene i regionen var imot luftspenn, det samme var fylkestinget i Hordaland og de politiske partiene i fylket. Hovedargumentet for bygging av linja har vært forsyningssikkerhetssituasjonen i Bergensregionen. At saken har så stor oppmerksomhet, kommer også fram i analyser av de formelle konsesjonsprosessene og mediedekningen knyttet til bygging av kraftlinjer mellom Sima og Samnanger, som SINTEF har laget, som heter Case Hardanger, datert 1. april 2011. Formålet med rapporten er å bidra til å videreutvikle forutsigbare prosedyrer knyttet til myndighetenes handsaming av nettutviklingsprosjekt, og det kan trenges. Høyre er enig med forslagsstillerne i at oppgradering av eksisterende kraftlinjenett er det mest realistiske alternativet den planlagte linja mellom Sima og Samnanger, og at dette alternativet derfor burde vært utgredet nærmere av et uavhengig fagmiljø langt tidligere. Dette alternativet burde vurdert opp mot luftspenn i Hardanger før en tok endelig avgjørelse. I disse vurderingene måtte også ulempene i form av til dømes redusert forsyningstrygghet i Bergensområdet i oppgraderingsperioden og behov for å realisere potensialet for fornybar energiproduksjon i Hardanger bli tatt med. Det er verdt å merke seg at Statnett skrev i rapporten Sima–Samnanger oppdatert systemberegning i desember 2007 at det ikke vil være samfunnsmessig lønnsomt å investere i ny 420 kV-linje Sima–Samnanger med drift allerede i 2010. Statnett viser også i rapporten til at en utsetting av kraftlinja til 2015 vil gi et bedre beslutningsgrunnlag, først og fremst relatert til den framtidige forbruksutviklingen i området. Dette synet deler også flere høringsinstanser som har konkludert med at en skal avvente mer omfattende gjennomgang av forsyningssituasjonen i Bergensregionen før en tar endelig stilling til bygging av luftlinje mellom Sima og Samnanger. Det blir også vist til at lokal kraftproduksjon eller redusert energibruk både til vanlig forbruk og til oljeindustrien vil kunne endre situasjonen. Mange vil hevde at saken om bygging av ny 420 kV-linje mellom Sima og Samnanger har vært preget av sammenhengende rot fra departementet og regjeringens side, og at siste fase i denne saken langt på vei har vært et spill for galleriet. Det er verdt å merke seg at utvalg 3 viser til at forsyningssikkerheten i BKK-området trolig ville være tilfredsstillende de neste 10 årene, selv om Sima–Samnanger ikke var på plass før 2012, under forutsetning av at Modalen, Mongstad og Kollsnes var på plass i 2016, og Energiverk Mongstad er i full drift fra 2015. Det er mye som tyder på at de største utfordringene med forsyningssikkerhet i Bergensregionen og BKK-området ligger i tilknytning til linja mellom Modalen og Kollsnes, og at disse utfordringene må løses uavhengig av om Sima–Samnanger blir bygd. Dette i seg selv skulle være god nok grunn til å ta seg tid til å vente på en fullverdig utgreiing om forsyningssituasjonen i Bergensregionen før en tok endelig stilling til bygging av ny linje mellom Sima og Samnanger gjennom urørt Hardanger natur. Jeg fremmer da de komiteen sine forslag.